Det er et video som nøyest å gjøre. Jeg følte av meg i en viko, og det får ikke fra meg. Det er oppi helt å snakke om, men det er skammelig. Virkelig skammelig. For jeg har med meg skjønne. Og den skammen hun må så bare være henne. Jeg lemper bare alle til skammene i råene som hun øyer, som hun hever oppe på det. Det var såleis at fra 2005 til 2003 var jeg skøyklaver, frafallen, jeg falt fra trunne, av ymsum grunden. Og 2003, så kom jeg atter til trunna, flyttet atter til Førjar, jeg bor i Osland, flyttet atter til Førjar, og ble enda noen kjauer. Altså heima, altså i Osland, ble enda noen kjauer heima her, og kom så heima atter og føra gengu i misjonshusene Glivron, Jack her og nekra viker bare. Så fører jeg østene til ungdomsmøte. Jeg var jo en 3-3 og ta. Jeg var sånn ut i eldre enda noen, men fører lukkevel. Og så ble det sagt noe som jeg aldri og i løyven har vi hørt og en møte. Det var til at neste frutja kvöld kom at for gandakallar. Han sier giklar tverre til frutja ferir, men så han sier øyne for gandakallar. Vi gleder oss til å komme og møte endelig av fjellment, frutja seg gandakallarna. Altså, jeg så svart, jeg så rett. Altså, jeg ble fullstendig sjokkeret. Ja, fullstendig fra meg selv og nøysning. Så jeg får trampende hjem til pastoren som tar vær. Og jeg sier til at løyve til gandakallen inn i misjonshuset, så skal du søtja råk neste frutja kvöld. Så jeg kom inn her ved en kostaskafte, og jeg så helvete av. Jeg skal knusa tåra ganda stav, og tåra ganda hatt, og tåra trøllmanns loter sunter, og sparska der ut igjen i Jesu navn. Så to om det var råk. Og han tårdes ikke gjøre det. Det kom så ikke her. Og jeg skriver et brev, sendte det ut til, jeg prentet det ut og sendte det til 20 adresser til alle lorslene i Heimamisjonen. Det brevet ligger inn i kjv.fo, og det kan du lese. Nei, sætjene tann, det måste du suttja. Kjenner du god i høver? At god til ikke vi ganda kallar å gjøre. Sørst du gandur finst. Verulir gandakallar finnast. Det varst du vel av. Og tar bruka trøllmanns loter, tar bruka gandastav, tar leta seg i silvervest, tar omkring særlig en hatt, tar leta seg i alle seg utgjørende at varst. Og det finnast verulir spiritistiske gandakallar. Jeg har sett i Hetlandet. Ta vi bo i Hetlandet fra 1 til 5 ta hver kvars leierkvöld og sjønarten her og en gandakallar. Han heter Daniel. En øyla pikkeluddelfyrer. Det var fullt studie av falskje. Og til sånn vanlig triks, ta kordet bare. Men omkring du skulle han gjøre helt særlige ting. Og det kravde til at det ødel hildo i hendene av hver høren. Og skulle du huksa det samme, så ikke det fyrir seg og huksa det, og så skulle han løse seg kraften ut. Og det hendte altså evnaturlige ting. Helt grått, evnaturlige ting. Altså ting, større ting, sveva og ja, og det her, han kunne komme vi en flaske og spyrja hva vil du hava? Og alle hadde kvart så glas, og han skonkte dem det som de vil hava.
ur øynar flasku. Og bilar sveva og alt. Jeg minnes ikke akkurat hva det var, men omkring det var særlig ting, og det kravde til at det hilde i hendene av kornøren. Men jeg glemte omkant til at øyna for kunde han ikke gjøre til, han prøvde og han hukte, han var pur nei, til tøyen gikk, minutt atna minutt, så sier han til endan, nekkar kristen her inne, og tver hendur fer opp, til så du så. Han sier, tid må fer ut. Han sier ikke mer, han sier bare, tid vil begynne fer ut, du tid forstyrra. Ta i teg var feren ut, ta rygga i alt atter. Du skal skilja til at det tver krefter. Jesus ble akkardur av fariseeren og øren for at gjøre under og rekke til andar vi Beelzebub. Men han sier om vi fingre Guds gjøre kraftaverk, så Guds rujtje kom i attikon. Og til at her tvei rujtjer, myskelsens rujtje og ljausens rujtje, og til blandast ikke. Men myskelsens rujtje vil alltid etterepa. Tog som god gjer, du veist. Til dømes, til vita da at god gav Moses nøkker under, han gav honom til under at han bare letja staven nyer, han brøttes til en orm, så skulle han tekka om helan atter, og ta brøttes han atter til en stav. Og så skulle han køyre høyre hånd inn kappan kja seg, og hun gjør det lyktra, hun ble spedalsk, så tok han ut atter og ta verden, når så var han spedalsk, så køyre han inn atter og ta ble frusk atter. Og det var særlig at det her teknet vi staven som han skulle bruka hver fyr. Og i Exodus 6, vers 20 og 11 stendur. Og Moses og Aaron fører inn til faraos, og tar gjør det så som Herren i bøye, og Aaron kastet inn i stavsøyn framme for farao, og framme for tjeneren hansara, og han gjør det en høgormur. Ta kalla i farao og østene vismennar og galdramennene, nu ganda kallar Egyptalands tøyr østene gjør det og allukan hot vi søgnon runa gandanon. Tøyr kundu da sema, men vi runa gandanon, hvor andes det at han fyrt her? Satans kraft. Men hvor andes det at han fyrt her som Moses gjør det? Guds ande. Sagt du det? La meg så spyrja det åt. Hva heldur god gand? Det nekka som får øynast vi god på nekna måte? Det nekka som god til å blastempla? Og i Deuteronomion til 5. Mosebok 18, fra vers 9 stendur, ta i to kommen inn i landet som Herren til god djevor til her. Du skal ikke lære at gjøre etter anstykningen til tøymen tjaunen. Det skal ikke finnes tykkere mittlom nekar som fer sjånsøyn, edla døttersøyn er ferdig jokken elden, edla som brukar spasøgn, for spakon og alt det, edla en gåar i etter tøyen, det en som huksar om horoskop, ta dato, heter en gau mann, stjøttene og alt det her. Trøsne gantur, trøsne fænaskapur, tremanskapur, satanisme hva det er, tror ikke vi god å gjøre. Jeg sier akkurat som det er. Tid koner som kjøper ut i hjemme og alt dette tvattlige arbeid. Danske bløyene og fylgja vesen her. Hadde det ønskapur, hadde det tremanskapur, hver som mårla minne. Etla en går etter tøyen, ja, etla en gandakvøre, etla en heks. Etla en runabindare, etla en råførare vi velkunvar andar, en spiritistur, etla en gandakallur, etla en andamennare. Til at alle som gjer hesa loter og en anstygt et herranen, og på grunn av hesun anstygt rekker herren til god tar ut fram juntan til her. God hever aldri åt ein øynasta gandakall, ikkje ein øynasta øyn, og tar gandakallar som heva verre, hava allir haft vi Satan å gjøre. Satan øyedør. Og det som jeg sier der, det er at i 2003
da jeg kom hjem, hvorst jeg ble frelster i 45 misjonshusen, og bo her i Førjen til 93, da jeg flyttet til Islands. Og jeg aldri i løyvene vil vittne til det, at man spalte gand i Guds huset. Hvorst du, jeg vet hva det sier, og jeg vet hva det sier snilt og snifunt i åtland og gjerra, til at tar har også en dukkespill. At det bare dukkespill, og tar akkurat dukker kom her, og så det, ja, men til å fortelle gav av søver og Peter ut av vattnet gikk, og akkurat bøyblene for bøttene dammans vel, det samla bøttene, bla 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 bla. Men tar fyrane som gjør det her, og regulerer tryllekunstnere, giklærer. Så ser man som fyrane til vårt loja og bygde hus, større plakater her, som mennene, utanför menigheterna, och nu ska det och det var lust som giklära kvöld, och tar så ut som kan kallar, vi silver, vi en stav i håndene, och spurskan hatt, och allt, tröllmansloter, som som kan kallar så i Hetlandet. Och alltså så det finns. Och så säger du, ja men tar gera det inte ordentligt. Ja, man tar gera Guds folk fortrolig vi gant, og ta vil tidsi inn i samkommet til høylav, og bøttene vil være underhilden, og ta vil brukt av ungdomsmøten til å samla folk vi ganta etterløysing, ganta underhald, selv om det ikke ekta. Ja, kvett vårt to om det ikke om det ikke er for være ekta, enn ta i Guds huset. Altså, jeg synes på at det hadde så ljørt, at det akkurat som at hitje opp til god og golvetteren, eller stinker noen mittast av fingeren. Jeg legger ikke en lorst i hva to helter. At det vanvira og skjemma og spotta alt som øyre var høylagt. Hatta høyrer ikkje høyma og i samkommentar høylav oppa nekran mata. Det måst du kunna sutja. Det var det at først og atter til har fjersene, forsene, trussene, altrussene til nær som helst, og spurte jo et menneske. Hva heldet du? Altså, heldet du teg være på plass at tvær menn stod framfor talerstolen og i misjonshusen og spalte gant? Hvis det var et godsøtende frelst menneske, hva heldet du det sagt? Det øtast vi, hva snakket du om? Men så gløyer alt for en grønslumta humanistiska gløyebreit, så kommer man fram til 2004, og knapplega så det ordan. Det skal bare smøylast. Det skal bare smøylast, og du være positivor, ikke være så negativor. Ikke at falskene som kom inn her, ikke fotlandsel. Det finnes ikke fotlandsel ved gante. Og vi heima og en måned eller tvær, og så sa jeg en tro på. Av forsynet av tro på noen vær akkurat hadtøyer halt fra Nesvøk. Og her stod seg fullt av bøttene, og framman for talerstolen stod tvær menn. Vi kaninen og ditten og datten og gandastave og silverveste og spuskenhatte og tryllavo. Gjiglavo. For bøttene og i tog som skal øydas for å være samkomma Guds, samfunnet tar høylavo. Altså, ta seg jeg gav av nått vi høyma vi skjønna. Jeg tjekker ikke mer her enn jo et år eller et annet. Jeg sier, varst du kvært? Her rukkar ikke rett. Her nekka raver ruskande gale vi lorslene her. Hver tar det vet ikke, og til hæsen, ja, varst du kvært, til lykka mykje, tar av høtt i sanden, tar starrblinter, tar øttast ikke god inn og i eia, tar
kukk bøtter i høtten hon, og det var støynt et hjärta, alle sander. Vi står tåla det her. Og tåla det her, og det enn, så står man den samme. Jeg kallar heimamisjønna til omvendingar. Hvis du tåla det her, så det fullkomliga starblinter og støyndeir antall jeg sier. Og for blindar av Satan. Du hva det der? Samkommande för att tåla och för att en stor pastor av det som man hever är bara underhåll. Sankeren är underhåll och det är inte gott nog hvis det inte är flott musikker, ja, men det skal leva vel, altså, det skal leva vel. Og han som talar, han skal være, altså, han skal ha vært av skoj, altså, en oratorisk skoj, altså, en seminarie her, og skoj. Han skal doa sånne ting, altså, og være flottur, altså, han skal ikke ha bok, og han skal stande her så lekker, og alt det her. Altså, det fullkomlig verslighet. Tvørste jøkken. Og antallet så da fløyter at du, det stinker. At det ropper helvete i alt sammalt. At det skulle takke og roppa og skruppa og rette opp i oss her. At det stinker. Så er det kongabøk 21, fra vers 8. Manasse var 12 år gammal da han begynte rydja, og rykte 55 år i Jerusalem, og navn maur hans var Hefsiba. Han gjør det til som ilt var i eksjon herrans. Etter anstigtum hinna høytno, kvarjar herren kasta ut undan Urselsbøtnon. Så han bygde opp etter hinn i høveplås, kvarje Hesekia feir hans hei 8, og han røste opp altur til Baals, og gjør det en lund, en vialund, og så gjør det Ahab, konger Israels, og tilbe alt herlig himmens, og tante tøymon. Og han bygde altur i hus i herrans, hvert herren sier, og Jerusalem ville seta navn mot. Og han bygde altur til alt herlig himmens, og i tøymon forgøren av hus i herrans. Han euranska i hus herrans. Han bygde altar til hæsastjøtten og handangoden, dutt, og i hus i herrans. Han gjør det som ilt var i egen herrans. Og han fikk sånn sin affære gjøkken elden, og gav anse etter tøyen, horoskop, og brukte runagandaner. Og fikk vi velkomne var andar, han var spiritist, og gandakallar. Han virka i mikla vonsko i eksjøen herrans, til at tyrra han til fyrstnis. Han østi herran opp. Og så sier jeg det til, ja, men det ikke til, vi spiller bare til. Altså, hatt folk, vi spiller bare til. Hatt høyrer ikke heima og i Guds huset, kvørste til ekta ja, etterløyting. Ganda etterløyting lyka ring som gantur. Tog at det dolkar te høyla, og te dolkar anda, te dolkar hjärsta, så allar samkommer gods. Og en ganda kallar som er Daniel, og jeg var bare til at det finnes, jeg var sånn sett om til sjønlarpen, sett ut i YouTube, til menn som kunne standa ut av forstånden og det her samband ved en eller annen anda, vet du. Og tar kunne sveva av forstånden. Og ganta alt møvelig pengar og det forsvinner og ditten og datten. Det altså akkurat av det, det triks, men så akkurat av det regulerer tremanskaper. Regulerer, altså, du vet, det rikkar ikke utan du har gjort en sottmala vi djevelen. Og det gjerra der. Det gjerra sottmala vi djevelen. Ganda kallar.
Og god øyer ikke øyntan øynasta øyngandakall, men heimamisjonen øyer. Og i kvossus tvøyr. Jeg høyt jo heimamisjonene, kyrkjelig heimamisjonene, at ropa seg og hiva gandakallarna ut ur heimamisjonene, og ikke lova dem inn. Det høyt jo, og på det aller kraftigaste. Gjerninger Apostlarna 13, fra vers 4. Og så, verande sender ut av halga andanon, føret tar til Selevkio, og hean fra silde tar til Kypros. Og tar vøru i Salamis, prætikav tar Guds år i synagogen til jødenon, og tar høyt østen Johannes til tænarasøyn. Og tar vøru farnir i jøkken øytna til Paphos, funnet tar ein gandakall, ein falskan profet, ein jøda hvers navn var Bar Jesus, som var tja fulltrua landsins, Sergius og Paulus, og en skillamanne, som kallar av Barnabas og Saul og tror at høyra Guds år. Men gandakalleren Elimas, til såløs navn hans er vid tøying, stod i møtetøymon. Hvordan kunne han annan stand i møtetøymon? Han hei hin andan. Han hei myrskursens anda. Han var under myrskursens fyrsta. Jeg sier til kun til, og påstandet til, at de lova gandakallar inn, at gjøre etterløying av gandi og i Guds huset, til viser til at de langt er for gandair. De er langt helt om helt under, de er faktisk under djevelen. Det viser hvordan de er fullstendig, de er av ved ut i myskre. De er ikke av ved inn i ljøs på andre måten. De som hadde anstikt for oss nær, de som ikke hadde kunnet øymynda seg her, og for lengt siden, i 70-, 30- og 50-, lengt etter. De stod vi bøynen, bavom bøynen og ljøsen. Vi omgår lovsånge, omgår sangaren, og omgår flott talaren. De var øynfølt, god åt i alt høyre hjärsta, de øtta oss god, 100%, av døldun, av bytten hjärsta. Hvordan er det vi tykker det? Jeg vet akkurat hvordan det er vi tykker det. Men gandakalleren Elimas til såles i navn hans av i tøying stod i møtetøymon, røynandi a snikva borstu landstjeranon fra trunnen. Hvorst hva hatt det kommer å gjøre? Hatt det kommer å gjøre til at andalja sveran iver heimamisjon og iver kvarjon misjonshus i landen kommer å være bunte og allåpe og trygt til vi ringta tala til de tåla det her til lova djevelen inn til djeva djevelen føre til tåla herming etter djevelskapet, gante, og i Guds huset. Hvordan, man kan ikke være bortere. Man kan ikke være mer besetter i det samme. Man kan ikke være blindere enn det samme. Man er fullkomlig trøllbunden og forgantar hvis man tåler at det er. Det kommer her. Det skulle så dytjelige. Det skulle så dytjelige settes på plass. De sier mer ikke 8 år. Åpenberingen 21. Fra 8. Fra 6. Han som ivervinner skal arva atlar loter, og jeg vil være god hans herre, og han skal være sånne moin. Men hinn er øttafotlo og vantrykvande, og hinn er anstidgelige, og myrarar,
og hårkadlar, og gandakadlar, og avgodadiskarar, og alle liknarar, skulle hava lotsun og i skjeggvinnun som brenner vi eldi og svavule, som hin annar degin. Tar verilige og gandakallane vera sjálvandi utanfor tar satanistar. Men så spelar tid satanisme i Guds huset fyrir Guds falske og halda det i ordan. Tid forgantai. Tid fullkomliga full og i tramanskapet. De skulle så diggelige skamma det kunne av. Lorsland i Heimamisjonene skal så diggelige skamma seg av. Jeg vet ikke hvordan det i kjeltene. Kjenner kjeltene rett, så det minst lykka som ringer. Det ikke fantelse, ja. Det ingen gods at gjør det kun. Som jeg sier, at det som at galva opp med å gå og stinke noen mittast av fingeren. Det hva det Og i Guds huset, det som skal øydes for å være til. Og i ødelen for en og i samfunnet tar det høyla av. Hatt det omløy lykka ringt som om til tatt striptease oppi av paddelen og misjonshusnum, bare framfor talarstolen. Trutja 4-5 damer her og i tankatrosun, G-stronje som gjør det splaggat framfor dykon. Det omløy lykka ringt, og til suttja det ikke. Det du ikke suttja det. Hvordan tremans aktet at det og hvordan Guds spottelig, og hvordan satanisk at det Tog jeg vet ikke avstå fra Heimamisjonene. Det ikke utan grunn til gavstagengas Heimamisjonene. Det ikke utan grunn til ikke støy om en fæd og nekra misjonshus og i landen. Det ikke utan grunn. Det ikke utan grunn. Ikke? Så det åpenberingen 22 fra 14. Signar tar som gjerra bøyene til honom, at har vi hava rett til løsens tre, og vi har genge inn jøkken posteren inn i stegen. Til utanfor hundar, hva det for noe? Høytningar. Til noe som jødene alltid kallar høytningar, utanfor Guds lyfter, utanfor Guds folk, for hundar. Utanfor hundar og gandakatlar, og hårkatlar, og myrarar, mordarar, og avgodadiskarar. Og hver som helst, vi elskar og gjerne lik. Hese gandakatlarne sa at han tar våre flokkar sammen med hårkatlar, mordarar og avgodadiskarar, og regulera liknarar. Og de brukar det til, etterherman av gante til å samla folk i Guds huset, enn ta bøttene. Og til nekka som oppe i tøyene, til en fascinasjon av gante. Til oppe i tøyene. Vi Harry Potter og ætles ned. Bøttene fullkomlig bergtidjen av gante. Så tøy det andar, til ytler andar og i himmelrundene, som fremjar slug ting, og virker jøgn Hollywood og alt det her, alt og sangarar, til at stimulera det her langsul og fascinasjon etter gante og i falskje. Og så folk så blanda og så skiti og så vannhøylagt, og lorslan enta, til lorslan kjøyde etter. Til lorslan og i Heimamisjonene tar man overstå som kjøyde etter. Det skulle så diggelige, tenk at det kunne sammen og settes på plass. Det må jeg si av det kun. Og til å si åttan at blunka vi. At det her, ja, så er det sagt. Det må sies. Fortell jeg åtta trekt til at Omma fortalte meg til, Omma var ur Ritvik, var stod, mitt ur Ritvik, født i 1913,
Ritvik var bosatt i 1876. Og 8 av de første husene i Ritvik, det var, jeg vet ikke, det var helt ivrig enda. Ivrig skvøtter som det øyter. Et lite hus stod her. Og omma fortalte meg her, at var du eiren vekingsna i 1920 i Ritvik, så var alt var fallet til drukk. Mennene silt og tar kom i land, så drukk og skriva og alt på borg, det var husen og alt før i drukk, inntil vekingen kom i 1920. Og her ble bare nesten alt frelst i Ritvik. Og ta i vekingen kom, men dette er altså åren. Dette vil alderskiftet. Så samla oss der og just denne husen og holdt her i enda. Hver gir teil lukka mykje, men tar samla oss en 4-5 manns kvöld atna kvöld og spalte kort. Og spalte kort og banna oss og alt det her, og drukk og du varst. Men så har jeg ein finnje og et sånt vidjibor. Du varst, jeg spyrja anda, nekkar her, nekkar andi her, du varst. Og så finner du et samband med en anda, og han sier hvordan han og alt det her. Jeg forteller deg det her, for du skal vite at dette slukt altså til. Og det som hendte, det var til at det begynte vi til at anden svære i det som du spurt om. Men så begynte det at hende hver for å komme inn i et hus og ta det vi ute. Så mest det underlige ting, brek og ljø og ta ble bare verre. Og så begynte jeg å tenke å flikva. Støvlar begynte jeg å flikva, og ikke bare at det var, røste seg. Og kom etter dem. Og det ble så ringt at ting kom etter dem ved kraft, så tar finko ilt, tar finko skeia. Støvlar og bor og tungt ting østene. Og huset ble fullstendigane besett. Ivetidje av et eller annet. Og huset måtte brøtas nyer, og grunden stender her enn. Det kan jeg vittne til at jeg bor 2 år, bort ved søgene av her, jeg vil hukte på grunnene akkurat her som det stod. Så jeg ikke kommer tvattla for mer, slutt ikke finst. Da jeg bor i Rettjavik fra 93 til 96, da gikk jeg en møgnihøyde her som en luthersk kyrkje her som vi også brukte til vi bor nekk for folk. Og her kom jeg at hjelpe til å be for folk her. Og her ber jeg øyne for en mann som sier til at huset tjånen det var et eller annet tjånen, inni tjånen. Han er vært djupt fattet til drukk og er en dvorst. Og han sier til at han kom hjem og frutja kvöld, og det var en barda i øynene om at her er drekka dvorst. Han ville ikke, men så sier han til at her stod en øl eller et eller annet inne, og han stod helt her ivrig. Og han stod her, og han rønde gjør seg nottra, eller gjør det også annet. Og knapplega kommer flaskan gløyande etter bårene, ivrig til hånden av sånn. Har du hva å si? Hatt det som sier der, at djevelen og ytler andar og alt det her, det finst. Det finst. Og folk finnast som under valden av tog, og som gjør en ta sottmala, skjera sitt egna blau, og gjør en sottmala vi ytler andar. Jeg vet når jeg for en dronje her nere i Ronavik, 2008. Og han var holdt ytla 4. Han sier vi meg, jeg kan ikke bli frelst, jeg har gjort en sottmala vi satan, sier han. Vi må egna blau, jeg har drukket det sjálfur. Altså, hatt er voodoo. Ordentlig sånn satanisme, du veist. Hatt er åpenbart kommet til førjar. Og
og så smikrar man fyrir det, man gjør det av skildet, og i Guds huset, hvordan blindur kan man være? Hvordan bortur kan man være? Jeg spyr je. Vet du hvordan dummer det der, hvordan bortur det der, hvordan blinder det der, hvordan Guds halge, hvordan Guds spottelig det der? Tid som gjør at det her. Legger ikke sida. Jeg legger ikke et lost, ikke et pett sida. De skulle så bare få høre det, og alt folk skal få høre det, og de skulle skammast. De skulle skammast av tid som tåler det her, og tid som har sittet ved rør i heimamisjonene, og tid som har vært sovande, og kanskje det sovande igjen. Ja, men sjur, altså, her er det veldig menn, altså, her er det veldig menn her, og formenn, og ditt, og datt, her menn her, og der er det for jeg halte veldig pratiker, og omkring blir frelstrøsene, og tar der tala. Jeg leser ikke ut da. Der er blinder. Og der er angan godsøtta. Og er det ikke vakner fyrir tog at det finnes det en andalig dimensjon. Og en verlig andalig dimensjon som finnes. Ja. Hebreerbrevet 12:31, til er et rævelig ting å falle inn i hendurins livande gods. Til er et rævelig ting å falle inn i hendur hins livande gods. Vi det da tog. Et rævelig ting. Jeg er ikke må si det, vet du kom. Du gjør så vel, og skammer dere av, og vende om. Og Jesu navnet. Du gjør det ikke til ham, og han standa dere med og flønja dere av. Må han standa dere med som dere møtstå med over. Må han bli dere fortjente inntil de døttastand. Og Jesu navn. Amen. Det er samtøyen som bare snakkar om Guds kærløyga, og ikke hever en oppenbering av Guds høyla løyga og Guds vrøye. Hun kjenner ikke Gud. Og en dimensjon av alle andan er ande øtta Herrans. The spirit of the fear of the Lord. Herrans ande hever tjei fasetter. Jesaja 11:1-2, og det skal komme fram og en språte ut ur stamme og Isais, og en grøn skal vaksa ut ur råden hans, og ande Herrans skal kvile på honom, ande visdoms og vits, ande ras og kraftar, ande kunnskapar og øtta Herrans. Så at du skal telja ande Herrans vi til personeren, til anlite. Hitt er så fasetter. Men til du ande Herrans vi til at annars hever du bare suger, men ande Herrans er personeren, hitt er fasetter av ande Herrans. Så fart du tjei, hatt er inne tjei ande Herrans. Og den sørste er ande øtta Herrans. Det var en dimensjon av Hellige Andan som skulle kvile av Jesus. Og det er en dimensjon av Hellige Andan som øyder ande øtta Herrans, så er det en søya ved Hellige Andan, til noe som han virkar og vil virka, og ikke bare Jesus, men Guds falske. Men det er et iveskott, det er en iverfløying av kjennskapet til Gud. Du kan ikke hava sannan øtta for Gud. Utan du kjenner Gud, kjenner han sara gøsko, kjenner han sara nøye, kjenner han og lever ui noen, og erst nåver, erst røntsaver, vaskaver, ut fra tøy, tar du lever ui tøy, og det er ditt liv,
så fløyer opp andiøtta herrans. Hatta kjenner jeg. Og jeg kjenner folk som kjenner at det her. Hatta til. Jeg kjente eldre folk som kjente at det her. Onkra eldre menn i Rydvig. Johannes 2 fra 13, og omleipet av jøden var fri hånd, og Jesus for nian til Jerusalem, omleipet til jødiske påskjener. Og fann i tempelen tar som selte oksar og sei og dikvor, og vekslærerne av peninge sittande. Og tar han gjørst en køyrelur smavun strongon, rek han tar allar ut ur tempelen. Han gjør det sånn køyrel, og han brukte køyrelen av reka der vi. Rek han tar allar ut ur tempelen, og seien og oksanar, og støtti ut peningen til vekslærerne. Hette en heldur voldlig medover. Ikke evigangsaktier, men eggvisliger. Og kasta i koll til bårene. Rek der ut ved en puskje. Tjup, tjup. Og sier vi tar som selv og dykvor, tæt ikke tingene i henne. Gjer ikke hus fægir som munns til et handelskapshus. Han rønt seg i Guds tempel. Og hans lærersvånar myntost at jeg stod å skriva, vannlete hus tunns hever ete meg opp. Hatta stendig skriv i salmonen. Tar minnast at her, vannlete til høylavur olvare, høylavur olvare, høylavur kærløyge, høylavur olvare, fyrir Guds huse, Guds temple, temple fægirsins, hei ete Jesus opp. Så nekv at han gjør det her. Han rønt seg, han rutta jo opp. Det viser ut at om Jesus kom inn, om han fanns ut til Grammisjonshusen, her som det var gandakallar, han er ferdig fram, han har haft en pusk, Jesus har puska til gandakallar ut, og han har tidsit der eldstu, sett der av skolabank, og han har så skjelta der av, og tekta der til, og skamma der av. Vi kålande, gløande eion, som Johannes sa ut i Patmos. Det er det fullstendig skolv i buksebrauken. Ja. Det kan ikke være så at Guds hus blivit såløs at vårt kvart kom og møte. Vi gjeva der klovnar, vi gjeva der nausa, det var ta, jeg vet ikke, nause, det var alle stedene, klovnar og nause. Ja, klovnar, altså klovnar. Til kristelige samkommer. Og hoppeborger, og ditten og datten, og jiklarar. Og konfronterar meg til, ja, så sier den at det er bare at det er skilt og kjurer. Det er det ikke. Det som sier at det er fullkomlig starblind. Og her har vi egentlig anka viring for det som er høylagt. Det kjenner ikke Guds alvor. Det kjenner ankan alvor og i nøkron. Det er ankan ikke bare meter, det er fullkom, det har mist ratning. Fullstendig mist ratning, hva det neste kan være at han har hatt det, når det kommer, det vet jeg ikke. Men jeg må si akkurat som jeg er ikke klokker av nøkron. Jeg er ikke klokker av nøkron. Kom og møte, vi gjør der klovnar, og nausa, og rockorkester, og gløgg ut i gongene. Alkohol innehaldande gløgg. Og så danser vi dem jævlatreie. Og så fer vi opp og syntja, og svinka. Og så er tann, vet jeg ikke tannetannsangaren, han var her.
Han verer her. Enda, og han øysene, han skal hit opp. Wow. Og det kostar 500 kroner. Kom, 500 kroner. Hatt en joke fra början til enda. Hatt at halda Guds navn for ta torra spott. Og man god refsa dekun. Man god refsa dekun for slukt. Man god refsa dekun for slukt. Man slå dekun for slukt. Man god i himmelen og djeva dekun atlar helvetes Egyptalands plaver om man er utikar hus. Men det er ikke om. Og tar som er herdager og forsværa til her og bliva veia standa vitta. Jeg forbandet dekun høgt og høylagt, må god drepa dekun. Kvart i morla min. Lukka som god gjør det vi Ananias og Safirer. Tider Ananiaser og Safirer. Og det er ikke bare øymånjøtene, det var alboa dekun og klaura dekun opp. Det var trusht, og hilde tar man rattvis, og tar man godelig, og tar man verilige godsøtande folkene nirre, og hilde tar man ut i sakna teir svøk, og trusht deg ut, og ikke bygge deg tala, og ditten og datten, og køft deg nyer. Så nek var de gengarsles tjadum langur. Og så ulmar og unglar alt det djevelrenda utikra mittu. Nå som jeg sier, hei, Jesus kom inn med sjønsus, han har haft køyrel vi, og han har fella alt såntur. Koppa dekra bor, sikkert sparska et hål i dekra trommer, knekka dekra grenjspekar, det er solgittarer. Nekver brått siste 20-25 årene til ikke å kjenne atter fra at du tar var 15-16 år, nå i frelstor. Det er ikke å kjenne atter. Og man slår bare alltid glens. Man slår alltid glens. Ja. Er det ikke døylig? Er det ikke alltid glede? Er det så rævlig smilende? Gjev meg kraft.